Vi i Sparebank 1 har eksistert nå i snart 200 år, og vi har vært med både å tilpasse oss og påvirke store endringer i verden. Det har vært verdenskriger, det har vært industriutvikling, og det som kommer til å prege oss aller mest nå, det er perspektivet bærekraft. Bærekraft, det skal gjennomsyre alt vi gjør. Når vi kommer inn her i bygget, så finner vi bærekraftsmålene i trappa. Det er i hvert fall tre dimensjoner. Det ene, det vi da investerer i, og det vi finansierer. Det andre, hva vi gir samfunnsutbytte til, det er kun til det bærekraftige. Det tredje, hvordan vi driver, og det er eksempelets makt. Og så har jeg et favorittmål, og det er nummer 17, og det er samarbeid. Det inviterer vi til. Det er sammen vi får ting til å skje. Midt-Norge har alt som skal til for å utvikle bærekraftig industri. Vi har kunnskapsmiljøer, vi har industrien, vi har offentlige innkjøpere, og vi har en bevisst finansnæring. Nå er det sånn at Rogaland er vår offshore-hovedstad i Norge. Jeg tror Midt-Norge kan bli hovedstaden for bærekraftig industri. Vi har alt som skal til.